Da skal vi koble oss fri fra Akkarfjord og gå videre til Hamnefjordbotn, tror jeg det heter. Og det sørover, nedover Sørøya. Der skal vi ankre opp og se hvordan det blir. Heia! Så det blir en flott tur. Forhåpentligvis blir det litt seiling også. Vi får se. Garnblåse. Jeg vet. Hva du tenker? Nei. Det er tøft seileliv det her. Det går kjempefort. 3,1 og 3,7. Det gikk ikke så veldig fort med oss i dag heller. Men sånn er det, Lurka. Det ser ikke ut som vi klarer å holde noe høyde vekk til det her. Vi går rett i bergen. Det er bare en ting å gjøre, og det er å Sule inn. Sule inn. Vi må bare sule inn, Lurka. 2,8 knop. Hva sier? Mye slitt? Ja, det var mye slitt. Og vi skjønner ikke hvorfor det ikke vil sitte. Nei, det virker helt rart. I dag har vi hatt kjempeproblemer med det her ankringen. Ikke virket det forrige plassen vi var. Og her skulle det faen ikke sitte. Og det var veldig rart, for det pleier alltid å sitte det her ankeret. Men vi skjønner ikke helt hva som skjedde. Nå er det lenge siden vi har ankret da, eller ikke så lenge siden, men ikke så ofte i siste. Men nå ligger vi nå på 6-7 meters dybde her. Nå må vi ligge og følge med litt og se om vi ligger i ro, eller om vi begynner å drive alle veier. Det ser ut som at allerede har vi drevet ganske mye. Fikk ikke komme for nært land her. Er du lei? Du bare slappe av. Anker ligger sånn cirka der ute nå, men båten har jo allerede dreid hele veien rundt.
Så ser om det går rett ned her. Så driver det veldig rundt omkring her. Vi får se. Vi må i hvert fall bare ligge her nå og følge med i stunden. Så får vi se om det endrer seg. Det endrer seg etter hvert. Men har det jo litt med vind å gjøre også. Så nå er det litt rart at vi ligger. Vind kom egentlig derifra i sted. Og nå er den plutselig kommer den fra helt andre siden. Eller ikke 90 grader. 90 grader i forhold til det vi hadde i sted. Det her blir jo litt spesielt. Ja, her ble litt sånn ankermaten i dag da. Det får bare være sånn. Vi klarer oss vel, hæ? Det er jo ikke det verste vi har spist det her, ikke? Nei, men ikke det beste heller. Her kommer sola. Det er ikke så verst likevel. Skip ohoi. Prøver å lære å lurke og tisse på matta. Derfor prøver vi lage som skal se ut som en grønn plen egentlig. Men hun skal bare sitte der og chille. Så vi må gjøre noe lurt. Vi har hørt at man tar litt urin fra hunden og smører litt på den. Så skjønner hun at det der er der plassen hun skal tisse. Av og til så kan vi ikke gå i land, og da må vi jo frøkene ha et sted å tisse. Ikke sant? Ja, det bare, ja. Vi legger den ned. Det var fint.
Ja, vi hadde jo en plan om å gå hele veien nedover på innsida Sørøya. Og vi gjorde et hederlig forsøk, men det var jo vanvittig rare vinder. Vi gikk nå inn i flere viker og fjorder. Vi fikk ikke ankret å sitte. Det var veldig vanskelig. Vi fikk nå til slutt ta oss en pause før vi til slutt valgte å gå videre hit til Torbenshavn eller noe sånt heter det her. Det var et tips vi fikk fra han Pål Blix Johansen i Hammerfest. Her er det veldig greit å ligge. Når vi kom hit så lå det en Alta-båt som vi kjenner, ligger i havna vår. De tok imot tampene og vi fikk kommet oss i trygg havn. Men det blåser jo katter og hunder og masse her. Så det har ikke sovet så veldig mye, vil jeg si. Men det virker jo som at det er greit. Jeg skal i hvert fall gå ut og prøve å sjekke hvordan vi ligger. Og se om jeg må strekke et ekstra landtau, kanskje. Dere ser her, så det er ikke så svære kaier. Fant en liten strand her også. Det er noen fine plasser her. Hæ? Er det bra å være på stranda? Ja, det raser litt. Det var en sånn her korall. Ja, litt trønn. Hva var det slags andre bær? Mørtebær. Det er masse mørtebær der. Mørtebær. I dag var det djævelsk mye vind her vi står. Og sånn har vi ligget hele natt. Det var litt mye vind å ligge sånn. Man blir litt urolig om fortøyningen holder, eller om det... Men det har gått bra. Vi har satt opp en ekstra line til land, så bare for at ikke all belastningen kommer på kaia. Eller flykter. Men fint var det her.